Velkommen til Miraklet ditt. Mitt navn Svein-Magne Pedersen. Jeg evangelist og har i over 40 år forkynt Jesus som frelser og helbreder. For Bibelen beskriver Gud som miraklets Gud. Hvis du syk eller har åndelige behov, vil dette programmet passe godt for deg. På slutten av programmet vil jeg be for deg som syk og trenger helbredelse. Jeg vil også be en bønn for deg som trenger å få nærkontakt med Gud. I dette programmet får vi besøk av en mann som blitt helbredet. Vi blir glade for at du tar kontakt med oss. Adressen finner du på skjermen. Gjennom forlaget Legedom utgir vi våre bøker. Her en bok min kone Solveig har skrevet. Tilgivelse, nøkkelen til fred, frihet og fremgang. Det en unik bok om et av livets viktigste emner, og åpner øynene for hva tilgivelse er. Alle kan kjenne seg igjen, for tilgivelse handler om relasjoner. Mange har fått sitt liv forvandlet etter å ha lest denne boka. Du kan få boka tilsendt. Kontakt oss på denne adressen. Vi utgir også bladet Legedom. Her kan du lese hvordan Gud har forvandlet mange mennesker gjennom et mirakel. Du kan lese mer om arbeidet vårt, og veien til frelse blir også klart presentert. Kontakt oss hvis du vil motta Legedom. Hver dag får vi i Misjonen Jesus leger en rekke brev, mail og telefoner. Noen av brevene kan du se her. Mange ønsker å få forbønn, og mange vil fortelle at de har blitt helbredet. Med meg i studio har jeg min kone Solveig. Hun har med seg noen vitnesbyrd fra mennesker som blitt helbredet. Mann på 88 år var nesten døv. Fikk hørselen igjen. Min mann 88 år, og jeg 80. For 2 år siden begynte han å høre dårlig. Nå han svært tunghørt. Min mann hadde problemer med å høre hva jeg sa, men høreapparat ville han ikke høre snakk om. Han har arbeidet i veivesenet. Før i tiden brukte de ikke hørselsvern. Dette kan være årsaken til at han hadde dårlig hørsel. Jeg måtte ofte spørre ham høyt, «Hører du hva jeg sier?» Det gjorde han vanligvis ikke. For 3-4 uker siden fant jeg på å ringe til Svein-Magne. Dette fortalte jeg ikke til ham, for jeg ville at han selv skulle finne ut om noe hadde skjedd. I kjelleren har vi en elektrisk pumpe som drar opp vann. Den kan bare så vidt høres fra etasjen over, stua og kjøkkenet. Dagen etter at jeg hadde ringt til Svein-Magne, sa han plutselig til meg, «Dette er merkelig. Jeg kan jo høre lyden av den elektriske vannpumpa i kjelleren.» Da først sa jeg, «Jeg ringte til Svein-Magne i går. Han ba for deg.» Da skjønte min mann hva som hadde skjedd og ble veldig glad. Han pleier å se Svein-Magnes program på Visjon Norge og liker dem. Nå kan vi samtale normalt med hverandre uten at jeg må repetere hva jeg sa høyt flere ganger. Jeg hadde plagdes med heshet i stemmen et helt år. Fastlegen visste ikke hva som var årsaken til denne lidelsen. Halsproblemet forsvant også dagen etter at jeg hadde ringt til deg. Vi ble begge helbredet. Fantastisk bra! Kvinne på 85 år fikk god hørsel. Jeg en 85 år gammel dame og har lenge plagdes med dårlig hørsel. Jeg hadde kanskje bare 10% hørsel på ørene mine. Jeg hørte dårligere og dårligere for hvert år som gikk. I 10 år gikk jeg med høreapparat. Uten høreapparat kunne jeg nesten ikke høre noe før. Folk måtte rope til meg, og jeg måtte lese på munnen for å forstå hva de sa. For 5 år siden ringte jeg 3 ganger til Svein-Magne og fikk forbønn for min dårlige hørsel. Hver gang jeg ringte fikk jeg bedre hørsel. Etter 3 ganger fikk jeg god hørsel. Nå kan jeg samtale med folk på en vanlig måte uten høreapparat. Takk, Solveig. Dette var flotte vitnesbyrd å høre. Og husk, kunne Gud helbrede disse? Kan Gud helbrede deg i dag? I slutten av dette programmet skal jeg be for deg som syk.
Etter at Jesus hadde virket på jorda i 3,5 år, velsignet han sine disipler og ble løftet opp til himmelen. Vi kaller det Jesu himmelfart. Rett etterpå sto med ett, to engler sammen med disiplene. De sa til dem, «Denne Jesus som er tatt opp fra dere til himmelen, skal komme igjen på samme måte som dere så ham fare opp til himmelen.» Det har vært kirkens budskap til alle tider. Jesus skal komme tilbake for å dømme verden. I dag skal vi stille spørsmålet, hvorfor må Jesus komme tilbake? For det første, Jesus må komme tilbake for å oppfylle de mange løftene i Bibelen om hans komme. Det finnes over 100 løfter om at Jesus, Messias, skulle komme første gang til jorda. De ble alle nøyaktig oppfylt. Det finnes 318 løfter om at Jesus skal komme tilbake i det nye testamentet. Først vil han komme usynlig for det blotte øyet for å hente de troende hjem til seg til himmelen. 7 år senere vil han komme synlig tilbake for å dømme verden. For det andre, Jesus lærte at han skulle komme tilbake. Jesus sa, «I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, da hadde jeg sagt dere det. For jeg går bort for å gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg er gått bort og har gjort i stand et sted for dere, kommer jeg igjen og skal ta dere til meg, for at også dere skal være der jeg er.» For det tredje, Jesus må komme tilbake for å forene brud og brudgom. Menigheten blir i Bibelen kalt for brud, og Jesus blir kalt brudgommen. De må forenes i et bryllup som vil skje i himmelen. Det skjer rett etter at Jesus har hentet sin menighet hjem til himmelen. Denne hendelsen kalles for opprykkelse. De som er frelst blir i hast tatt med til himmelen, mens de andre som ikke var rede vil bli latt tilbake til en verden med 7 år under Guds dom, med kaos og enorme lidelser under antikrists voldelige styre. For det fjerde, Jesus må komme tilbake for å dømme verden. Bibelen sier at Gud har gitt sønnen oppgaven å dømme verden. For heller ikke dømmer Faderen noen, men har overgitt dommen til sønnen. For det femte, Jesus må komme igjen for Israels skyld. På den dag skal hans føtter stå på Oljeberget, som ligger midt imot Jerusalem i øst. De menneskene som ikke var rede da han kom første gang, vil da bli dømt av ham. Noen til evig liv, mens andre vil miste livet og gå evig fortapt. Jesus vil deretter bygge et tempel, nytt tempel i Jerusalem, og sitte på en trone i sitt nye tempel. Herfra vil han regjere over hele verden i 1000 fredfulle år. Tusenårsriket, som vi kaller det, vil bli et fredsrike for alle nasjoner i verden, med Jerusalem i sentrum. Til Jerusalem vil alle komme for å tilbe Jesus i 1000 år, uten krig, uten sykdom og uten lidelse. For det sjette, Jesus må komme tilbake for å demonstrere sin makt over Satan. Da Adam og Eva spiste av det forbudte tre, kunnskapens tre, ga de overstyringen av verden til Satan. Da Jesus døde for menneskenes synder, brøt han denne lenken. Nå er Jesus jordens konge. Derfor må han komme tilbake til jorda for å sette en stopper for djevelens ødeleggelser, forføringer og herjinger på Guds jord og blant Guds skapninger. Gud kan ikke tillate at djevelen for alltid skal kunne skade og ødelegge hans skapning. Nok er nok. Når Jesus kommer tilbake,
vil djevelen bli fanget og kastet i et fengsel inne i jorda, som blir kalt for avgrunnen. Der blir han i lenker til dommens dag, som kommer rett etter at de 1000 år er over. Deretter kommer den endelige dom over menneskeheten, som hittil ikke er blitt dømt. Himmel og jorden skal da få gå og brenne opp, og en ny himmel og en ny jord skal stige fram. I ett av de siste kapitlene i Bibelen kan vi lese ett av Bibelens sterkeste budskap. Det er til deg som lytter til dette budskapet og ennå ikke er frelst. Og hvis noen ikke ble funnet innskrevet i livets bok, ble han kastet i ildsjøen. Senere i dette programmet vil jeg fortelle deg nøyaktig hva du må gjøre for å bli tilgitt og frelst. Da vil du få din plass i Guds evige himmel, et ubeskrivelig fint sted som Jesus har forberedt og gjort klart for deg som tar imot ham. Jesus er den eneste veien til frelse. Bibelen sier, og der er ikke frelse i noen annen, for det finnes ikke noe annet navn under himmelen gitt blant mennesker som vi kan bli frelst ved. Mot slutten av dette programmet vil jeg også be for deg som trenger å bli helbredet for dine sykdommer. Jesus Kristus lengter etter å helbrede deg. Vår gjest i dag er en tidligere byggmester fra Flekkerøy ved Kristiansand, 81-årige Harald Reinhardsen. Han har bygd hus siden han var 14 år, og holdt på i 61 år før han la hammeren på hylla. Da var han 75 år. Men 61 år i dette tøffe yrket tar sin toll. Harald har besøkt senteret vårt flere ganger, og vi vil fortelle om 4 mirakler som Gud har gjort imot ham. Harald, du har jobbet hardt, mer enn de fleste i Norge. Hvor mange hus har du bygd? Har du peiling? Det er vanskelig å si, for jeg har jo ikke tallet, men det blir nok 40-50 hus kanskje. Kjell, det blir jo en hel landsby. Men det har tatt sin toll. Fortell om dine sykdommer og skavanker, og hva Gud har gjort for deg. Det første jeg kjente var jo et kne som ikke fungerte. Og det var store smerter. Jeg kunne nesten ikke gå. Og jeg traff der på en kusine av meg som ba for dette kneet. Og dagen etter var det godt. Og jeg hadde jo time på sykehuset og skulle operere det. Men den måtte jo avlyse. Og jeg sa jo ingenting til fastlegen min om dette her, for jeg har jo hatt tro på helbredelser i lange tider. Ja, det skjønner jeg. Men så gikk det et par år, så skjedde det samme med det andre kneet. Og da var jeg oppe her hos Svein-Magne og ble bedt for. På en mirakellørdag her, ja, hvor det kom en masse folk? Ja, på en mirakellørdag, ja. Flott. Ja. Skjedde det med en gang, eller hvordan? Da skjedde det nok så fort at det var helt god. Så jeg pleier å si, nå har jeg fått 2 nye knær. 2 nye knær? Ja. Og jeg kan løpe og gå og kjenne ingenting. Kan ligge på knærne. For i Flekkerøy-guttene, der har vi den, for å si, tradisjon. Vi ber på kne. Hva blir neste mirakel som du har på hjertet ditt? 2 flotte knær. Gleder meg. Ja. Så var jeg her på en mirakellørdag. Nei, det var en torsdag. Torsdag bestilt time. Og du stikker fingrene inn i ørene på meg. Ja, hva var så for ørene dine? Tinnitus. Den kjenner øresus, du til. Øresus. Sterk øresus. Hvor lenge hadde du den? Det er veldig vanskelig å si hvor lenge. Det kan jeg nesten ikke huske. Men, noen år, kanskje?
Ja, sikkert et par år, ja. Det hylte. Og det var jo det var jo at jeg ikke brukte hørselvern. Som snekker? Ja, som snekker. Spikerpistol og... Ja, spikerpistolen, den er jo det der skarpe smellet fra den. Det er farlig for ørene. Så kom jeg opp her, og du stakk fingrene inn i ørene på meg, og ba til vår Herre. Og da ble jeg god. Det med en gang? Ja, det skjedde nok så raskt. Og så var det stille? Ja, så ble det stille. Hvordan føltes det? Ja, det er jo en fantastisk lettelse å slippe den susen. Jeg har jo hørt om de som må sette på sterk musikk på ørene for å dempe. Og dette var for en par år siden? Nei, det er nok en 4-5 år siden. 4-5 år siden? Ja. Hvordan er det nå da? Helt fint. Helt fint? Helt fint. Utrolig. Ja. Harald, hva med et tredje mirakel? Ja, det var denne hofta mi. Den begynte å verke. Og jeg tenkte, nå må jeg vel på operasjonsbordet få operert. For mange kjenner som har operert hoftene. Det er fort gjort, men det går en tid før du kan komme i. Så tenkte jeg, dette vil jeg ikke ha noe med. Så... hadde du et program på TV, Miraklet ditt. På Visjon Norge? På Visjon Norge, ja. Okay. Og så det du begynte å be, så rakk jeg ikke hen til skjermen, men jeg holdt bare hånda sånn. Fra sofaen der du satt? Ja, cirka 3 meter under TV-en. Okay. Og så holdt jeg den andre hånda på hofta. Okay. Og når du ba, så plutselig så forsvant smerten. De var borte vekk. Helt med en gang? Ja, med en gang. Jeg har ikke vært der siden. Så du kunne gå fritt rundt omkring? Ja, ja. Helt i orden. Nå har vi hørt om 3 mirakler som Gud har gjort imot deg, Harald. Hva med et fjerde? Kona mi fant fram det på dataen, og det var altså noe som heter polyneuropati. Et veldig fint uttrykk. Det er nok mange som kjenner til den i Norge. Ja, ja. Og hvordan var det? Hvordan føltes det? Ja, det føles akkurat som beinene sov. Akkurat som de sover. Ja, og jeg kunne ikke få det vekk. Og jeg kunne gå som før, og det var ingen smerter. Bare den ubehagen din med at jeg gikk på puder. Omtrent som jeg gikk på puder. Men det virker visst forskjellig, for nå kjenner jeg en dame som har det helt opp til knærne. Og hun har problemer med å gå. Så langt kom det ikke. Jeg kjente jo noe oppover i leggene av og til. Noe som det knyttet seg, muskelen knyttet seg opp igjennom. Men det er vekk. Ja, du kom hit og fikk forbønn for det? Ja, ja da. Hvor lang tid kunne det være siden det? Det er vel et års tid siden. Et års tid siden? Hvordan ble det? Ja, jeg merker ingenting med det samme, nei. Men så har det kommet sånn gradvis. Bedre. Det forsvinner liksom høyre beinet, der er det nesten helt vekk. Wow. Og så er det redusert på det venstre. Så jeg regner med at når jeg har gått en stund, så skal jeg bli kvitt helt. Du er en helbredelses... Så jeg har god tro på det. Det er godt sagt, det har du god tro på. Ja. Altså en helbredelsesprosess. Ja. Takk, Harald, for at du delte dette vitnesbyrdet med oss. I disse programmene hører du vitnesbyrd om mange forskjellige helbredelser. Det viser at Gud er en allsidig Gud som vil helbrede alle sykdommer og plager. Bli med oss videre, så skal jeg be om helbredelse for din sykdom. Mange av dere som ser på dette programmet er syk og ønsker at jeg skal be for dere. Jesus vil at vi selv skal ta initiativet til vår egen helbredelse. Han ønsker at vi skal komme til han med våre sykdommer. Han er interessert i å helbrede alle slags sykdommer og lidelser. Jesus sier,
kom til meg. Han sa også, meg er gitt all makt i himmel og på jord. Bare Jesus har kapasitet til å si til en hel verden med millioner av syke mennesker, kom til meg. Som allmektig har han en ubegrenset kapasitet. Mange spør, hva skal jeg gjøre for å bli helbredet? Svaret er, velg å tro på Guds løfte om helbredelse. Ha et åpent sinn og forvent at Gud skal helbrede deg. Ta imot helbredelse ved at du nå ber sammen med meg. Hvis du er i stand til det, kan du i tillegg utløse din tro ved at du legger din hånd mot min hånd på skjermen. Nå skal jeg be for deg. Vær åpen for et under. Takk, Jesus, for at du gjennom ditt ord gir oss tilbud om helbredelse. Takk, Jesus, for at du på korset betalte for alle våre synder og sykdommer. Nå bryter jeg sykdommens makt i Jesu navn, og befaler den å forlate den sykes legeme. Alle former for kreft, hørselsproblemer, lammelser, ryggplager, prolaps, slitasje, isjas, angst og depresjoner, schizofreni og andre psykiske plager, grønnstær, gråstær, alle øyesykdommer, søvnproblemer, krystallsyken, ME, astma, plattfot, alle hjerteproblemer, kols, sukkersyke, fibromyalgi, leddgikt, Bechdrevs sykdom, multippel sklerose, Scheuermanns sykdom, demens, Alzheimer, Parkinson, cerebral parese, ulcerøs kolitt, Crohns sykdom og alle andre lidelser. Takk, Jesus, for at du vil helbrede alle syke i dag, enten det skjer straks eller det kommer etter hvert. Amen. Etter over 40 år i denne tjenesten er min erfaring denne. En helbredelse kan komme fort, eller den kan komme over tid. Og noen gang må vi be flere ganger for at noe skal skje. Gi aldri opp. Ta kontakt med oss hvis du blir frisk, eller hvis du ønsker mer forbønn. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Til slutt vil jeg be for deg som trenger åndelig helbredelse. Det er fire ting du trenger å vite for å kunne ta imot Jesus i ditt liv. For det første, vit at Gud er glad i deg. Bibelen sier, men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi enda var syndere. Dette til tross, vårt rulleblad er ikke godt nok for Gud. For det andre, vit at din fortid er et hinder. Vi har alle mange ganger brutt Guds bud om sannhet, kjærlighet og renhet. Bibelen sier, han lar ikke den skyldige slippe straff. For det tredje, vit at det finnes en redning. Guds eneste sønn, Jesus Kristus, var villig til å rydde opp i rotet. Mens Jesus hang på korset, brukte Gud Jesus som skyteskive for sin vrede over vår synd. Straffen over alle våre synder rammet ham som var totalt syndfri. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred. For det fjerde, vit at du må ta imot Jesus personlig. Jesus sier, se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham. Nå skal jeg hjelpe deg til å invitere Jesus inn i ditt liv. Be etter meg, høyt eller stille. Jesus, jeg har syndet mot deg og trenger å bli frelst. Jeg tror at du på korset betalte for mine synder. Du står opp fra de døde og lever i dag. Nå vil jeg vende meg bort fra min synd
og be deg om å bli sjefen i livet mitt. Kom inn i mitt hjerte i dag og tilgi meg alle mine synder. Jeg vil leve resten av livet for deg. Takk for at du har frelst meg i dag. Amen. Gratulerer! Hvis du ba denne frelsesbønnen, vil vi gjerne sende deg et frelseshefte. Vi har det på norsk og flere andre språk. Ta kontakt med oss nå. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Da gjenstår det bare å takke for i dag. Vi ses i et annet program. Gud velsigne deg!